Samantha Nino, Samantha Nino! Niklas! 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 André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Jobbe! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Det blir registrert så du får til, ja. Kom igjen, André! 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 Høyt, André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Her, André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Kom igjen, kjør på! Kjør på! Pressa du! Kom igjen, André! Hold den! Nå må du kjøre på, André! Full gass! Kom igjen! Kom igjen! 10 sekunder! 10 sekunder! 10 sekunder! 10 sekunder!